Hei, vi skal nå vise dere hvordan man setter opp sitt eget trådløse nettverk. Vi har valgt en løsning fra D-Link, som opererer på 11 megabit per sekund, og tar utgangspunkt i et hus med tre PC-er, hvor en av PC-ene har bredbåndstilknytning til internett fra før av. Det vi skal er at de tre PC-ene skal dele på internettoppkoblingen, og derfor må vi lage et nettverk. Vi trenger et nettverkskort, som allerede er installert på denne maskinen, på grunn av at den har bredbåndstilknytning. Vi trenger en hub med tre ledige plasser. Vi trenger en basestasjon for å sende signaler. Og vi trenger to mottakere for å kunne motta signalene. I tillegg til dette så trenger vi tre nettverkskabler og strømuttak. Vi begynner med hovedmaskinen, den som har internettilknytning. Den har et nettverkskort allerede installert, så da kobler vi denne huben til nettverkskabelen, sånn, og nettverkskabelen til nettverkskortet. Dette er nettverkskabelen fra huben. Den kobler vi til nettverkskortet i PC-en. Nå er PC-en tilkoblet huben. Neste post på programmet er å koble basestasjonen til huben. Da tar vi en nettverkskabel, plugger den i en av portene, det er samme med hvilken. Sånn. Og andre enden inn i basestasjonen. Sånn. Og så kobler vi til strømmen. Sånn. Nå gjenstår det bare å koble modemet til huben med nettverkskabel. Kabelen fra modemet må kobles der hvor det er merket uplink, og uplink-knappen må trykkes inn. For å kunne dele filer med de andre PC-ene i nettverket, må vi aktivere fildeling på PC-en. Det gjør vi i kontrollpanelet. Dobbeltklikk på nettverk og trykk på deling av filer og skrivere. Her krysser vi av for at vi vil dele filer med andre. Kryss også av for skriver om du har det installert. Samtidig som vi er inne i nettverksinnstillingene, trykker vi på identifikasjon for å gi et navn til PC-en. Vi må også gi et navn til arbeidsgruppen vi skal bruke. Så snart det er gjort, må vi angi hvilke filer vi vil dele med de andre. Det gjør vi i Windows-utforskeren. Velg mappen eller stasjonen du vil dele med de andre i nettverket. Høyreklikk på dem og velg deling. Velg delt som, og skriv inn navnene du vil at mappen eller stasjonen skal ha i nettverket. I tilgangstype angir du om de andre skal kunne endre eller slette filene dine. Du kan også sette passord her. Det samme gjør du på skriverne du skal dele. Finn skriveren i skrivermappen. Høyreklikk på den og velg deling. Kryss av for delt som, og skriv inn navnene skriveren skal ha i nettverket. Nå er vi ferdig med hovedmaskinen, og kan gå til første maskinen vi skal koble til. Vips, da har vi kommet til den første datamaskinen som skal inn i nettverket vårt. Den kjører Windows Millennium, og vi bruker denne D-Link-mottakeren til å koble den på nettverket. Den er en USB-tilkobling, og det er en fordel i forhold til andre kort, for da slipper man å åpne maskinen, man kan bare putte den i USB-inngangen. Så snart mottakeren er plugget i, så søker Windows etter driverne. De finnes på medfølgende CD. Så snart du har satt i CD-en, skal installasjonsprogrammet starte automatisk. Her velger du bare Install Drivers. Hvis programmet ikke starter automatisk, bruker du Windows-utforskeren og finner fram til setup.exe på CD-en. Dobbeltklikk på den og følg instruksene på skjermen. Bare var det ikke. Nå er driveren installert, og vi kan gå inn på nettverksinstillingen. Denne PC-en kjører Windows Millennium.
så her kan vi bruke en veiviser for nettverksinnstillingene. Bare gå inn på startmenyen under tilbehør og velg kommunikasjon. Her finner du et valg som heter veiviser for hjemmenettverk. I denne veiviseren får du først spørsmål om maskinen skal kobles til internett. Her velger du ja, og velger at maskinen kobler seg til ved hjelp av internettoppkoblingen til en annen maskin. Trykk neste. Neste post er å angi et nettverksnavn for PC-en. I valget under må du gi et navn for arbeidsgruppen nettverket ditt skal bruke. Dette må være likt på alle PC-ene. I neste bilde må vi krysse av for om vi vil dele mappen Mine dokumenter og eventuelle skrivere. Til slutt får du valget om å lage en diskett som lar deg overføre denne veiviseren til PC-er som bruker Windows 98 eller 95. I Windows Millennium så kan du lagre nettverksinnstillinger. Vi har lagret dette på diskett og tar det med oss til neste maskin. Så var det siste mann ut. Denne maskinen har Windows 98, men vi installerer det i samme måte som vi gjorde på den andre maskinen. Men når vi går inn i nettverksinnstillinger, så har ikke denne maskinen veiviser, så da bruker vi en diskett som vi lagde i sted. Det er akkurat samme programvare som skal installeres på denne siste PC-en som vi gjorde på den forrige. Bare la installasjonsprogrammet gjøre jobben. Etterpå ordner vi nettverksinnstillingene. Vi kan bruke disketten vi lagde i Windows Millennium-maskinen. Bare sett den i diskettstasjonen, finn fram til disketten i Windows-utforskeren og dobbeltklikk på setup.exe. Så kan du følge stegene her akkurat slik som vi gjorde på den forrige maskinen. Deretter deler vi de mappene vi vil fra Windows-utforskeren. Nå er alle maskinene oppkoblet i et nettverk. Internettoppkoblingen er nå fordelt til alle PC-ene. Man kan også dele filer med hverandre gjennom mappene som er delt med de andre. Da er nettverket opp og går, og det fungerer som det skal. Mer om brandmurer og filtre kan du lese om i bladet.